Hei, velkommen til denne korte videoen om opptak fra høyttaler og mikrofon i CAM Studio, som er mitt verktøy for screencast. Dette er gjort på Windows 7, og på Windows XP så fungerer det ikke like bra. Poenget er at av og til så har du lyst til å ha litt lyd i bakgrunnen, sånn som YouTube. Og da er det flott å kunne prate over det og ha det som bakgrunnsmusikk, eller kanskje output fra et annet program som du hører på. Og da må du gjøre visse innstillinger. Nå stopper jeg lyden for at du skal høre meg litt bedre. Det du må gjøre er å gå i kontrollpanelet. Og så kan du gå på lyd. Og da får du opp den visningen her. Og du ser at på recording så har jeg slått på stereomix. Det er det som er viktig. Hvis den ikke vises for deg, så kan du slå på vis disconnected devices. Og hvis den fortsatt ikke vises, så er det fordi at driveren til lydkortet ditt er utdatert. Det er det ene du må gjøre. Det andre du må gjøre er å gå på mikrofonen din, gå på properties, gå på listen og si fra at du skal høre på det her. Da vil lyden fra mikrofonen din gå til stereomiksen, eller egentlig til høyttaleren, og dermed så kan CAM Studio få tak i den. Det du må gjøre i CAM Studio er en enkel ting. Det er på audioinnstillingene på opptak fra mikrofon, så må du endre til stereomix, som du ser her oppe. Og av og til så må du slå av MC recording, og andre ganger så går det helt bra. Den oppskriften her, den har virket på de fleste datamaskiner som jeg har prøvd, men ikke alle. Lykke til!